Alright, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin, og i dag så er det mandag, skolen har startet, og vi skal spille Death Run. Jesus, det er lengst jeg har spilt. Ok, vi starter i hvert fall nå, vi starter med en gang, vi skal bruke strafen vår, jeg skal ikke dø, sånn her da, vi skal ikke dø, vi skal bare bruke noen strafes her nå, sånn, så kommer vi oss fort over her også. Vær snill, ikke gjør noe her nå, please. Nei, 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 jo. Ok, vi får ta på nytt igjen, velkommen alle sammen nå. Vi hadde en god ledelse, men akkurat jeg hoppet, da kom den og slo oss ut. Det går fint, det går fint, skal vi se nå. Så yes, det er mandag, 17. august, skolen har startet, og jeg vil høre litt om hvordan din første skoledag var. Og kanskje hvilken klasse du begynner i, kanskje du begynner på ungdomsskolen, kanskje du begynner på, kanskje du begynner, ja, eller videregående, eller et eller annet, hvor enn du begynner hen. Ok, nei, men uansett, vi fikk newsreef her nå. Oi, shit, det var parkour her, ja. Så det, oi, nei! Åh, rett i vannet, ja. For at jeg traff dere lyset der. Det var ikke meningen. Vi får komme oss videre her nå. Komme oss videre. Hvis du lurer på hvordan du får sånn som denne modden her. Det her heter Shaders mod. Dere ser det sikkert på vannet og sånn, og litt på lysene, diverse sånn. Så har jeg en video på det under, eller på søndagsvideo heter det vel. Mer, eller vel. Den videoen kommer på søndagen. Ja. Hopper der, hopp sånn, og crouche, sånn, så fester vi oss fast der. Ja, vet du, nydelig. Wow, det var nærmere, ja. Og der ble en spiller ferdig. Nesten vi var ferdig. Vi må komme oss ut av mappen i hvert fall. Men vi skal i hvert fall prøve å komme oss litt fortere ut der nå. Sånn, vi rekker den igjen, tror jeg. Nei, og så datt vi ned. Vi datt ned. Nei, vi datt ned. Det går ikke. Nei. Å, herregud. Sånn, ok, så skjønner vi. Vi har 40 sekunder igjen på oss på å klare å komme oss i mål. Det skal vi i alle fall klare, for nå ser jeg at det er veldig mange her som begynner å komme i mål. Vi må i alle fall komme oss i mål. Vi skal prøve hva slags plass det er nå. Fjerde, femte. Skal vi se, du kan ikke lure meg der nå. Nei, det klarer ikke, nei. Sjette plass da. Skal vi se, sjette plass. Nydelig. Ok, nei, nei, men vi har tida til NT, vi skal kose oss nå, eller du skal kose deg med en mandagsvideo, så det er koselig, så vi får ta NT, får vi gjøre. Alright, så vi er på det helt nye mappet på Hive, eller på Death Run, som heter Skull. Det er et helt nytt map, som jeg er ganske spent på å prøve nå. Vi får bare kjøre på, sånn at vi ikke aktiverer her nå, hvis den bare... Skal du aktivere? Der ja, nydelig. Det er, vet du, ok, hva som skjer her nå? Må vi hoppe over her? Ja, ok, det skjedde litt mer spennende. Vi får bare komme oss over. Ok, det er sånn der, bruker vi en strafe. Det vet du, og der, vet du, selvfølgelig det er meg, selvfølgelig. Hvorfor? Ja, men vi hopper opp her, så må vi hoppe opp hit igjen. Og så er det parkour, eller? Ja, det ser bedre meg ut som det er parkour. Vi får bare komme oss over her da. Skal vi se hva som har det som venter her. Ok, det er is, ja. Ok. Ok. Du bare kjører på ut ved deg, gutta. Det gjør, vet du. Vi bare kjører på. Oi, der kom vi nedover. Oi, shit, der var det vann, ja. Her var det vann. Sånn, bruker vi strafe igjen. Det hjelper så absolutt ingen verdens ting. Gjort det? Nei, jo, vi går over her. Vi går over her. Det gjør, vet du. Oi, åh, det er vann det her, ja. Ok, så vi kan hoppe over her. Ok. Aha. Og det her, ok. Åja, ok, det er sånn du gjør det, ja. Aha. Så nå prøver vi helt ny map, helt nytt map. Wow. Plutselig går det mange fire arrows der. Shit. Ja, ja, men uansett, vi kom faktisk på tredje plass. Det er jo superflott, det er jo superflott. Herlig. Men vi skal prøve et siste game, skal vi gjøre, skal se om kanskje vi klarer å komme på første plass. Det er egentlig jeg mest spent på. Alright, så det ser ut som vi skal spille gjennom hele Death Run, alle mapsa og hele pakket her. For nå har vi nesten bokstavlig talt gjort det. Vi får et fint forsprang her nå, et skikkelig stort forsprang også. Vi spiller på map som heter Prison. Et utrolig artig og fantastisk map som er ganske lett å komme seg bortover og fremover på. Siden bare noen strafes på starten her, så kommer vi oss ganske langt hvis ikke vi klarer i alle fall å dø her. Men se her da, vi har stor ledelse nå, de kommer ikke etter meg, tror jeg ikke. Det er bra, det er en bak meg, ser jeg.
Jeg garanterer, han venter bare på at det er sånn datteturen og sånn. Det er det som han kommer til å gjøre. Men vi skal i alle fall ikke gjøre det, for vi har stålkontroll på det her. Vi skal ikke datte ut. Eller vi skal ikke dø i alle fall. Så yes, vi bare kjappa på. Vi har strafe om noen 18 sekunder her også, og han kommer bakover. Jeg tror faktisk han feilet en gang. Rett og slett, jeg tror i alle fall det, men det går fint. Vi ser nå å få ved seg å komme oss under her før gang 4, 3, 2, 1. Nesten under ett minutt. Går... Ja, jeg tror det var nesten under ett minutt. Det var sykt. Så yes, der står jeg på toppen, på førsteplassen her i Death Run, og jeg må si tusen hjertelig takk for å stå på videoen her. Så jeg må si tusen hjertelig takk for å stå på videoen. Dere får klikke en tommel opp, det har vært superkult om dere kunne gjort. Dere får kommentere, dere får abonnere, og så snakkes vi i morgen med en splitter ny video. Mitt navn er Norvin. Ha det. Sånn, også bacon.